jag sa I hvert fall før vi begynte å filme ordentlig, så det kommer aldri til å gå liksom. Nei. Aldri vært så redd I hele mitt liv. Nei. Vi har over 15 kolli som vi skal frakte til Canada, Terrace, BC, og filme skogskjøring I bunnløs pudder, I hvert fall planen. Og vi skal ha med oss med utstyr at alle de private klærne vi kan ha med får plass til I bunnen av denne sekken. Det så mye klær vi har med. 10 dagers tur opp I fjellet. Så det bra å ha lagt på meg litt ekstra fett I jula, så holder varmen. Vi hadde med oss Andreas Wiig og Asmund Thorsen fra Norge. Og I Canada så møtte vi på frikjøreren James Heim. Det beste jeg vet å filme pudder I skogen. Og Terrace jo kjent for å ha et helt vanvittig puddeterreng. Og det var jo akkurat det vi var på jakt etter, så jeg hadde store forhåpninger. Målet var jo å se hvor langt du kan strekke logistikkstrikken, samtidig som vi skulle prøve å få noe skogskjøringsshot som aldri har sett lyset før. Det var en kombinasjon med god gammeldags skogskjøring, bare med nytt perspektiv. Jeg har aldri sett noen, I hvert fall ikke et snowboard crew som har hatt med seg en gang halvparten av det dere har med, da. Så det her neste nivå, det liksom ringende særre nivå på det her. Prøv med drona for første gang. Det blir et historisk øyeblikk, faktisk. Det har jeg pratet om lenge, ass. Nå står vi her. Nå det reality check. Nei, jeg tror vi bare må teste, ass. Vi må bare gå for det. Ja. Ok, klar? Ja. Ja, den snøen vi hadde I Terrace hadde vært helt rå og shredda på bare med kamerater eller ute av et kamera. Men når du skal prøve å lage skimagi, så det jo avhengig til at forholdet optimale. Og det vi var på jakt etter nå var jo det bunnløse pudret. Det fælt å klage på det, men det var ikke helt det man hadde drømt om I starten på turen. The drone people were claiming some good shots. Drone people said they got some good shots, so that's good news. So yeah, this is definitely the biggest junk show as far as gear is concerned that I've been a part of. Not in a bad way, I guess, just a lot of gear. Yeah, brother, flip it! Føler vi hadde gjort veldig gode forberedelser med tanke på liksom preppe utstyr, ta med oss det nødvendigste da. Og liksom bygge om ting som var mest mulig praktisk til å funke I de egentlig ganske håpløse forholdene, I hvert fall med tanke på fin elektronikk sånn som droner og kameraer da. Vi har jo aldri gjort dratt med dette greiene ut før og det kan gi oss noen helt nye perspektiver på frikjøring ute I skogen da. Jeg tror vi har gjort et bra valg, jeg. Men nå tror jeg batteriet hans... Hvor lenge det batteriet var det? Nei! Kanskje 5 meter over bakken, 20 meter fra oss, og bare... Og så bare, å faen. Første pri bare løper bort, løfter opp av snøen, og så bare blåser rent, og så det egentlig bare good to go, ass. Det bare å få tørka litt, tatt seg en Snickers, lada litt batterier, og så gønne på igjen. Vanligvis det mye mer snø. Da fylles det igjen mye mer I terreng og blir lettere å finne piller også. Det enklere for kjørerne og så enklere for filmerne.
Så vi gjorde det vi kunne på en måte for å få ting til å se kult ut fra luften og liksom alle hadde gode spirits egentlig, men vi følte at liksom det her prikken over i-en mangler på en måte. Vi må ha ordentlig god snø. James han ble etter kort meteorologen vår og han hadde oversikt på sine kanadiske nettsider, så langt ut i det fjerne så lå det en snøstorm og lurka og etter kort så såg vi oss nødt til å utvide turen litt grann for å prøve å få med oss den, og plutselig så smalt det. Det der vi har stått og ventet på, håpet på, den snøen her. Nå snør du som faen. Helt vild snø. Men med den vilde snøen så kommer også litt større utfordring for vår del, da. Litt vanskelig forhold. Det var på tidspunkt der, så tenkte vi liksom, eller jeg sa i hvert fall, før vi begynte å filme ordentlig, så det her kommer aldri til å gå, liksom. Det snør så sykt mye, at mens vi skrudde opp utstyret, så var det liksom 10 cm snø opp på luen min, liksom. Så det var liksom, det var så mye, det var helt sykt at det gikk, altså det ingen som skjønte noen ting. Når det bottnøst pudder, da er skikjøring på sitt aller beste. Tuffle zone here we're dealing with. Got a land perfect spots. Every time you do a turn, it sticks to your gogs. So half of our lines today, by the time we get to the cliff, we can't even see, just like falling off blind. Det endte med å bli noe som kanskje ikke nådde helt opp til de ambisjonene vi først hadde, men tatt forholdene i betraktning, da, så ble det noe som var jævlig fett. Da. Ja, det var som den siste dagen fra starten, så tror jeg det segmentet her hadde sett ganske annerledes ut. Det var ikke sikkert vi hadde hatt med oss en drone hjemme. Det regner egentlig nesten aldri på den tida her på året. Kun når vi kommer, vet du. Da blir det fisking og båtliv i stedet for Ellie og Puddy. Ja, nå er det kjipt å se den barnesbygg. Vi skal ikke lege vakta her. Se og glad med, da. Se og glad med.